Sen fick jag kymmet av att komma in. Ja, väl? Nej, det var massor. Varför så här kymmet tar det? Ja, jag gick upp den. Hvor er... Place the sail and the stationary anchor on the same raft. Det er jo jævling, så vi gjorde. Ja, jeg fikk den nå. Det har vi gjort før. Skjønnet. Ja. Nå som vi har også fått bier, skal vi etter hvert lage bikube, og da er du nødt til å bygge blomsterhage rundt bikuben. Ja, så plutselig fikk jeg bruk for blomster. Ja, jeg kom på det nå. Jeg har jo kastet blomster. Ja, da, men vi skal til mange øyer som har blomster. Marius, du joiner rommet snart. Der, ja. Slapp av du, da. Ja. Jeg sa akkurat det fra til Jeanette at når du lager bikuben senere, så trenger vi jo blomsterhage rundt. Ja. Ja, og vi har jo kvittet oss med alle blomstene. Ja, men på starten så tar du ikke opp blomster, vet du, for du gidder ikke å lage én kiste bare med blomster, vet du. Ja, sant. Og blomster tar jo én øyne, så har du. Men husker du den bilden for å få det riktig ordentlig, eller? Fy faen, vi har mistet. Altså, hvordan vi skulle bygge rundt bikuben? Ja, jeg husker det, ja. Ja. Hva er det jeg skulle ha for noe? Du skulle ha med noen arrows, hvertfall, for vi skulle jo drepe Mama Bear. Jo, jeg skulle lage meg... Fylle bue. Ja, stemmer det, den røykt, da. Trenger du plank eller noe, eller? Ja, jeg trenger 4 plank. Jeg har 8 på meg. Det er bomben. Jeg har 14 piler, så jeg skal ha piler nok. Ja. Nei, kan du ta opp, skal vi se, stein? Jeg dropper honninga inn i her, jeg. Ja, nå har jeg... Nå skjeter blueprinten, kan jeg kvitte på meg. Jeg skal ikke der, men... Ja, blueprinten... Leather, sånn, da vi bare nå kan få ull, så kan vi lære å lage backpack. Ull var vel lama, var det ikke det? Jo. Ah, her er det grunnen for vi trengte å spawne inn, Marius. Dirt, for å lage grass plot for å mate dyra. Ja. Ok, har vi noe... Fy faen, vi har lite mat her nå. Ja, jeg har på meg 2 bakt poteter og et par kokonøtter. Og vi kan ikke være her så veldig lenge, egentlig. Vi må ha mat. Jeg kan ta med en pineapple, sånn. Å, da var det tomt her også. Der. Tomt. Jeg har 9 b-jars, og det var for et par kuber. Ja, jeg har helt altså research en bee-jar, da. Ja, hva trenger jeg for å lage av seng? Jeg vil ikke stemme av vannflaske, da. Skal jeg bare ta av min seng, eller tilfelle den av min? Ja, gjør det. Ja, hun må vannflaske stemmer, sånn at... Jeg skal fylle opp... Det er sivinden min. Jeg skal fylle opp begge vannflaskene mine. Jeg har 2 av dem, faktisk. Du har vel det. Har du sivid på deg, Marius? Det kan gå til ennå. Ja, jeg fant her. Å, har jeg offer litt arrows i hvert fall. Jeg har 19 stykker. Du hører oss, Kristine? Du har blitt stille. Ja, nei, jeg hører. Jeg bare prøver å finne noe.
Ah, 13 arrows, så det skal gå da. Hvor mye, hva trengte jeg med etter flaske? Ja, jeg trenger bare 4 vangu. Jeg trenger mer plank. Har ikke plank? Nei, de er ferdig. Jeg har noe plank på meg. Kristine, du kan sikkert ta dem. Det er mat. Nå venter jeg bare på en vagn, gutt høl. Mari, Kristine? Hva gjør du? Ta den nå. Ja, her ta bare... Her har du noen flasker av meg. Takk, Marius. Du fyller den med drikkevann her. Nei, jeg ga en flaske mi som var full av vann. Ok. Da stikker vi da. Jeg vet du ikke har noe våpen enda, Kristine, dessverre. Ja, nei, det... Jeg har ikke noe våpen på meg selv som jeg kan gi, altså. Hva, skal jeg hoppe ut, ok? Ja, det er best for meg. Ja. Vet du ikke hva vi skal? Nå skal dere så se på meg og drepe en bjørn. Og offre oss selv hvis han ikke klarer å drepe han. Jeg vet ikke, mamma bjørn er vel fortsatt skadet? Ja. Drepe bjørner og... Vet du, Kristine, jeg vet heller ikke sånn egentlig. Jeg bare følger etter dem. Drepe bjørner og fange bier. Hva historie er det noen ting? Det er egentlig ingens historie, det er sånn der... Jeg må starte på... Det finner du på underveis. Jeg er på en flåte og skal finne ut historien selv, egentlig. Ja, man bør jo, er ikke det til venstre? Ja. Tror jeg. Vi har finnet... Vi har finnet to andre steder enn... Opp her er det ene ting vi skal ha. Ja, vi har finnet en oljeplattform har vi finnet, og vi har finnet en båt som var abandoned. Det er det eneste. Mm. Historia vi vet, egentlig. Den står og heter den. Vi prøver å øye her for å finne ut noe nytt nå. Bare hold deg unna bjørnen. Åh, ikke på meg. Hvor mange piler har du igjen? 6. Kan jeg sette han ned? Jeg kan ikke sette han ned... ...senga, vet du. Ble du borte, Kristine? Nei, jeg er her. Hva, der er du? Jeg så deg ikke. Ingen til meg? Ja. Jeg bare... Jeg ser om de andre... Du var skikkelig kamuflert. Jeg går for å sjekke meg, Marius. Det er sånn at du er på den siden, da. Da, Kristine. Hva? Jeg er bak deg. Det er skikkelig dårlig nesten, så det er jo nesten ingenting. Fint. Hvor langt du skulle løpe nå, da? Ja, da var hun. Å nei, pass på bjørn. Og så er det du som... Skjønner jeg? Ja. Vet du veien til båten? Kanskje? Da var det langt du skulle løpe nå. Skulle nesten ha bare reset av Sable, vet du? Nei, jeg kan ikke. Hans World Sable når det er en av støver. Ok, den er et skru... Og det som er kjent er at jeg har senga på meg. Ja. Det har du. Har vi ikke seng på båten? Nei. Men hvorfor går jeg til båten da? Kanskje jeg kan lage den da. Kommer jeg jo. Ja, jeg kan lage den når jeg kommer på båten. Når du kommer... Skal jeg til båten? Ja, jeg kommer. Ja. Og det eneste ser du lager noen byggeting. Det er på plattformen. Ja, jeg må ha blader som er på båten.
Og jeg er tørst og sulten. Hva har du lært av dette, Marius? Nei, ikke hent piler. La meg og Jeanette og Kristine offre oss for de pilene dine i stedet for. Det må jo være en annen mulighet til å drepe Mama Bear enklere. Raft, Mama Bear. Exploit. Hvor har jeg blar? Her har jeg blar. Her satt. Ja, bare der? Ja, jeg bare tar setteren sånn. Så remover jeg når Mario tar... Ja, jeg må ha mat og drikke. Om. Jeg tok den tilbake mens Mario satt der sånn. Du må vente til det er purifier, Kristine. Ok. Dette er møkket vann. Saltvann. Og så kommer rent vann på den forhånd. Ja. Vi har en her også. Det var det finere ut. Ja, folk har på YouTube og sånn gjør akkurat det samme som jeg gjør, så... Vær så god. Her er også dine. Ja, der da. Ja, stikker vi. Nei, jeg må bare gjøre det sånn kjapt, for jeg tenner på sult. Og... Har du ikke fått tilbake med halvparten av tørste høyderen din? I helvete, jeg har jo faen raw meat jeg kan steike og finne kjapt da. Har vi planker til da? Jeg har ikke planker. Jeg hadde to. Skal se om det holder. Konge. Ja, de folka på YouTube alt mulig, de står på lang avstand og skyter og man bare med pil. Hva gjør det? Men det er ganske nærme kill uansett. For jeg så han ene hadde... Var det 36 spillere eller noe sånt, tror jeg? Ja. Men du kan jo også gå inn på Emilio og poke all. Jeg har gjort det en gang allerede. Å, bra. Ja, så man satt opp en... En bit av det, altså grill to win. Jeg trodde det var du, jeg. Jeg så den akkurat nå. Nei, det var ikke jeg. Hvor kom du fra? Jeg gikk rett bak deg. Oi, oi. Så det er hos jeg var bort. Her var det. Jeg ga han akkurat to slag med machete. Oh. Skjønnet? Ja. Løp inn og poke en eller to ganger, så løper du som faen tilbake igjen. Jeg døde jo i går, da. Ja. Ja, du må bare løpe inn, bare slå den, og så bare snur den, og så løper du tilbake. Løp. Her er stunden. Faen, det gikk akkurat også, da. Ja, vi må bare drepe av Mambaren, så nesten kom oss bort. Ja, men vi har jo mer å gjøre på øya, da. Prøv å få litt mer bier. Jeg vet det er bier du kan skaffe oss på andre siden av Mambaren. Og hentet jeg ikke bilen i går, da? Nei. Er du nærmere, Marius? Jeg er på vei opp nå. Nei, jeg tenker når du kommer, så dropp spaden din. Da kan jeg gå inn i Mama Bear-hula og skaffe noe wood imens. Så du husker at jeg hadde en spade, da? Du lagde det i går. Spade! Spade. Det er ikke, det er min spade. Spade min. Spade min.
Einere. Det er forbudt I skogen. Han løper til meg! Han løper opp på steinen, hva faen? Man blir redd av. Vi var så nærme. Ja, det var ett skudd fra meg. Så det sånn da. Å nei, har du hodet? Huet hans større enn ditt. Ja. Skal du ha så hodet også? Ja. Og så drar du inventorien I, og så drar du den ned på linja for å sette på. Ja, den jo ned på linja. Ja, dra ned på der du ser klærlinjen på inventoren. Der da. Jeg fikk det faktisk Mama Bear hud da. Jeg droppet feil. Jeg begynte å lure på om det var toeren. Nei, jeg droppet faktisk. Jeg skulle egentlig gi den pufferfish-graden som jeg har stjennom, men... Det ikke... Nei, det regner da. Jeg vet ikke om bina ute da. Jo, da jeg ser det. Ja, der jo. Hva det? Hanning? Bjørn! Au! Jeg drar meg midt I rumpa. Jeg luta bare honeycomb-smen, sånn. Metal arrow som ble droppet her, Marius. Jeg har ikke nok. Du, jeg driver på å fange bier her. Må ikke jeg løpe et eller annet som gjør skade? Da bier den. Ja. Må jeg droppe en sånn? Hæ? Nei, jeg plukket opp det. Vær så god. Skal vi da... Var det mer honning som lå rundt her da? Å nei, jeg svarte. Har du mat? Jeg har de der... De lille greiene. Jeg stod på det. Åja, bit. Ja, skal vi gå og ta oppdrag da, Marius? Vi kan gå for å høre her imens. Hvor mange bier har du egentlig? 18. Ja. Så jeg har nok til å lage ganske grei... Begynne på en grei avling I hvert fall. Ja. Vi må finne et par ting til vi. Røra for det noen ene huset. Det vi har for noe? Vi har lightbulben, vi har saga. Ja, og nå skal vi jo forbi der vi trenger macheta. Hvor blir du, Amorius? Jeg bak da. Jeg her. Løp forbi nå. Ja. Faen, så blir du her. Jeg tok en annen vei. Her du dodoen din. Hopp I spretten. Nei, vi skal faktisk ta veien her. Åh. Oh. Station 2 og 6. Ja. Ah, åja, skal vi. blir da... Er rett frem. Nei, det her. Rett frem der vi var. Her vet du. Fiskelykke... Jo, den ene veien jo der alle nodesa ligger. Den ganske enkel å finne. Men den jo på starten, bra. Sikkert etterfor. Her ute her skal det være en bjørn. Jeg ser bjørnen her der borte. Der ja. Vi skal borte her etterpå. Siden han ser tilbake, så blir det følt av to bjørner. Ja.
Jeg går til da, 4-6. Ja, ha på tiden. Hoppa i trinnet mitt. Jeg går andre veien, for det er der vi trengte macheta. Ja, bare følger det tre. Gikk det an å skyte denne greia der, for å få den til å funke? Hva ble arrows av min da? Det henger under broa. Det er vel det man skal faktisk, så skyte den. Martin? Vi skal opp i det tårnet. Jeg liker at ingen følte deg, siden. Åh, I'm a loner. Ja. Ingen andre har marsjet også. Ikke bruk for meg. Nei! Så ga det det. Åh, nei! Jeg bare tetter ned. Selv om jeg ikke har marsjetet, så er det fortsatt mulig å være med meg. Nei. Åh, fuel pipes, ja. Sånn er denne her på. Irriterer meg at det er ikke noe andre etasje på denne servicen. Nei. Du også? Ja. Hva er dere holdt på med nå? Nei, jeg har tatt ned masse. Og Kristine som tester ned masse. Nei, vi er ferdig på her nå, så... Merker du mer? Ja, mulig da. Altså, ta dem til Ranger Station, du, Marius. Få dem til å prøve å klare hoppinga. Du, jeg klarte ikke. Jeg dør av den der. Hvem hopping lander der over... Lavadingen på døren. Syna, eller hva det er. Ah, her er noen piler. Ja, det er ikke noe mer vi trenger nå, så da kan vi gå. Ja, der er det. Reverence. Da har vi alt da. Notes. Enda blueprint for fuel tank. Ja, da tror jeg vi faktisk har alt. Der er relay station aktiv. Ja. Vi kan så koordinater da til neste sted. Det er godt man vil, jeg, jenter. Jeg tror vi skal overleve og hoppe den her. Ikke mat for deg. Er det noen halv vannmelon? Her. Hvis du går ned langs kanten og bare holder inn at du går ned kanten, så går den og kommer den. Der. Oi, du hadde... Nei, du... Ja, du tok den. Ja. Jeg har bare rått skjønn. Hva ble jeg av dere jenter nå? Står dere oppe her? Kommer, kommer! Vi måtte spise. Bare ikke hold... Der, ja. Bare gå ned sånn. Hva ble det da? Ja, her nede. Der. Jeg har ikke mer mat, Kristine. Jeg må lage. Ja, vi har ikke mer mat selv, så... vi skal til Ranger Station. Ja, det er å finne ut det igjen, da. Jeg tror det, da. Kommer frem. Jeg har bare lyst til... Jeg har ikke lyst til å dø av sult heller, da. Hva så blir dette skiltet her, da? Jeg skal gå faktisk rekte veien. Ja, jeg dør. Åh, har du... Går du sakte? Ja. Så jeg skal gå tilbake til, da. Jeg har honning. Er det mat? Nei, dessverre. Ja. Sopp, hvis jeg plukker opp det. Nei, jeg har ingenting. Jeg har rått skjøtt. Hjelper rått skjøtt i hele tatt. Det kan. Ja, prøv å spise en sånn en, da. Hvis jeg dør av sult, så er det bedre å bare ta med til båten en gang, liksom. Ja, men vi begge har på oss senga, da. Tok du med senga du lagde? Ja, jeg tenkte jeg kunne bruke den, jeg tenkte feil. Jeg hørte ikke. Hjalp det litt? Ja, litt. Ok, skal vi se. Jeg tror båten er denne veien, egentlig. Ikke luten helt denne. Jeg skal bare ta opp pilene. Nei, egentlig faen er han, da. Nei, luten ferdig, for det er han gir oss kjøtt. Yoshi! Hei. Yoshi!
Åh, bjørn! Åh! Bjørn? Er dere på en øy? Marius, shit, kan ikke du gå hvor det er? Det var langt bak. Oi. La oss bare gjøre, la oss gjøre for den der, for jeg kom til dem før jeg gjorde det. Åh, faen. Åh, nei! Åh, shit! Hvor er du fikk meg, Marius? Åh, jeg er død! Hæ? Plukka meg litt. Åh, nei! Ja, du hoppet jo etter meg, da. Åh, jeg er død! Nei, der var jeg. Alle er dykt! Jeg gikk egentlig foran deg, Marius, men så kom du der forbi meg. Har vi seng på båten fortsatt, da? Og så begynte jeg å kødde opp. Marius er faktisk den eneste med seng. Så mange prestasjoner jeg fikk plutselig nå? Ja, det poppet her også. Jeg fikk en for i går, jeg. Ja. Må vi gjøre dette her? Tok du meg opp, eller? Det er gære, vet du, når du eter alle rå kjøtt, liksom. Da tror jeg vi er ferdige her. Jeg fikk nota som var bak der, så... Ja. Slutter den liksom aldri å løpe etter meg? Du kan få den vekk fra deg, tror jeg. Så når den ikke ser deg, så kan du hente meg. Da er vi ferdige her, da, Sian. Ja. Nå bare bære meg til båten. Hjelp meg. Ja, nå er jeg død, da. Men jeg prøver å finne den, ja, men jeg finner ingen. Kom her i førmykket, da. Den var jo ved meg. Der er det slått. Ja, fant du meg? Jeg dør snart. Den sa at det var noe bier rundt der. Men sjekk om du bare finner bjørnehuvet, Marius. Sjekk om du ser bjørnehuvet. Ja, nå må du vente litt. Ja, da kan jeg gå tilbake, da. Kristine prøvde å plukke meg opp, liksom, så det må jo være nær den. Ok, jeg drepte en bjørn på to piler. Ja, men jeg drev jo skjøytpositionen litt i sted. Oh, det er bra. Ok. Det er bare litt rann tørst igjen. Ja, men det er ikke noen fader sånn at du døver ikke. Gjør jeg ikke? Nei, for du er allerede døv. Beginner bi, et eller annet. Ja, da var jeg som driver og... Men da er vi egentlig ferdige her, altså. Da er vi ferdige her. Da skal vi bare finne oss en ny øy, så vi kan... Jeg skal jo ikke se etter hodet. Gjør noe hodet. Jeg kan se etter øy. Jeg er fortsatt oppe her, altså. Jeg vet ikke hvor båten er. Jeg vet ikke hvor jeg er. Honninga som er rundt her. Er du på båten, Kristine, fortsatt, eller? Nei. Rota seg bort. Hvis jeg roter av, så bare hopp i hav, og så svømmer du rundt øya, og så finner du... Ja, det var det planen min var nå, jeg er på veien. Ok, så den dæva rundt samme sted. Haien, da. Det er en sofa. Fortsatt. Jeg fant en sofa, jeg. I'm alive! Nei, jeg ser ikke noe huer rundt her, sånn, så... Men jeg har jo ikke noe mat å lage eller noen ting, da. Red berries, var det farlig? Og det ligger to kyllingvinger her, eller en kylling. Legger på to av de andre. Kan jeg plante berries? Ja. Nei. Ikke her i hvert fall. En stor en, eller? Jeg ser det er en øy rett foran oss, Marius, så vi må bare fortsette rett frem. Jeg kommer ned mot vannkanten nå, så... Ja, jeg ser ikke... Ikke dra fra meg! Ikke dra... Ja, nå ser ikke vi! Jeg har fire planker, så jeg får gi disse to hver sin planke, da, for å dytte oss fremover etterpå. Det står A, ikke sant? Turn off engine.